Hei, det er Jonas. Ja, jeg er her. Ha med bil. Du har hamnet i feil bransje, du, Jonas. Sånn! Det har vært en ulykke. Bil? Du, Jonas, dette her er alvorlig. En gutt ble påkjørt i går ettermiddag, sjåføren stakk av. En vitne har fortalt til politiet at det var vår bil. Politiet har vært her. Hva? Ja. Her? De har stilt meg masse spørsmål om hva du gjorde den kvelden. Vet, alle mennesker lemner spor efter seg i livet. Vi mener nå at du er hovedmistenkt i denne saken. Men hør her. På skolen sa de at du skulle i fengsel. Herregud, Espen. Det var jo deg som drepte gutten. Hæ? Det var ikke meg. Det var deg.